Ja, hola amigos. Jeg synes det var på tide med en ny videoblogg. Ikke på grunn av at det har skjedd noe særlig, men på grunn av at jeg har en del filer liggende på telefonen min som jeg godt kan tenke meg å få vekk. Og da er jo YouTube naturlig sted for det. Jeg har jo sagt det mange ganger at det er jo først og fremst for meg egen del at jeg lager disse videobloggene. Vi har vært plaget med en god del regn her i Merida de siste dagene. Det har ikke vært så veldig kjekt, men i dag ble en veldig fin dag. Det startet veldig trolsk med tåke, men som dere vil se etter hvert nå, så lettet tåken, og det ble et alldeles nydelig vær i dag. Ja, det ble jo som dere så av bildet av akvadukten der veldig bra til slutt da. Vi gikk en tur bort til det nystartet bar Abadias og spiste en nydelig bacalao dorado der. Det er en litt annen oppskrift enn den de har på Aludai. Jeg må jo si jeg fremdeles foretrekker den på Aludai, men den varianten som de har nå på nye Abadias var også veldig interessante. Ja, vi hadde jo tenkt å lage en masse opptak fra Østre bydel i Sevilla. Vi tenkte å gjøre det på torsdagen. Men det ble ikke alltid sånn som det er planlagt. Jeg gikk jo ut med iPhone'en da. Ja, nå ligger den ikke her. Jeg tenkte jeg skulle vise dere laderen som var problemet. Jeg hadde ikke ladet telefonen så voldsomt, for jeg pleier jo å ha med en lader. En sånn svær mobillader. Som dessverre gikk sånn litt. Så fikk bare gjort noen ganske få opptak den dagen. Men jeg har jo lagt opp en masse med fra Østre bydel for et par år siden, så det går jo fint an å se det. Men det er jo filmet med iPhone 5. Så her er noen få bilder jeg fikk tatt med iPhone 6'en før den gikk tom for batteri. I Sevillas Østre bydel, der ligger konferansesentrene og utstillingslokalene. Noen kjempesvære, egentlig. Og de fleste hotellene er jo da sånn spesielt for konferanser. Vårt hotell er ikke noe unntak i så henseende. Dette her bygget her, det har jeg da filmet tidligere innvendig med min iPhone 5, så dere får jo bare søke på det. Sevilla Østre bydel, oktober 2014 må vel det bli. Ja, det var i hvert fall ikke vanskelig å finne det på YouTube. Det er ofte nesten umulig å finne ting på YouTube. Ja, som dere ser så er været litt skiftende. Det er blå himmel og mye skyer og til dels mørke skyer om hverandre. Og da kom det en regnskur også da, men da søkte vi bare tilflykt på en bar. Ja, dette er jo også noe som skulle ha blitt et konferansehotell, men de tok litt, hva er det det heter, vann over hovedet. Og ja, det lyktes ikke. Det står nede i en svær vanndam det hele, så går ut ifra at det må bare rives. Det har stått i mange år nå, og armeringsjernen i botten der må jo være gjennomrostet. Så det er nok bare å rive, men det har stått i mange år og skjemt ut. Et ellers ganske fint område, selv om
Ja, dette er jo en boligblokk. Det er jo til dels tunge bygninger, da. Men det er også mye fine boligområder. Det er noen boligblokker som er alldeles grusomme, men før vi kom til de, så gikk jeg altså tom for batteri på telefonen min, siden jeg hadde glemt å lade den, og den mobile laderen min rett og slett svikta meg denne dagen. Ja, dette er fremdeles boligblokker, og de er jo ikke så voldsomt fine, da. Men sånn rett bakom her i gatene der er det sånn tilløp til litt koselig miljø. Vi skal snart se noen bilder av det. Ja, det er et veldig godt utbygget sykkelveinett i hele Sevilla. Det er jo bra. Ja, se her. Dette er rett bakom de blokkene dere nettopp så. Og her ser det jo ganske trivelig ut da. Med små eneboliger i rekke og ja, trær og ja, det ser egentlig greit ut. Men det er sikkert en god del dyrere å bo her da. Selv om det er i Østre bydel. Det har jo også en vei som heter Blodgiverveien. Litt spesielt navn. Jeg tviler på at det var Marve Fleksnes de hadde i tankene. Nei, det er nok for å hedre folk som virkelig gir blod, da. Men om veien var så veldig fin, det er jo en helt annen sak. Jeg så det var et godt utbygget sykkelveinett, og det er også et veldig godt utbygget bysykkeltilbud. Stativet her er stappfullt, så du kan jo lure på hva skal du gjøre hvis du kommer med en sykkel og vil levere den. Men heldigvis er det rett med siden av med god plass, så det er ikke noen problem. Ja, her er hotellet vårt. Det ligger jo da omtrent vegg i vegg med Sevillas beste karaokebar. Jeg har vist noen stillbilder fra den tidligere, men etter å ha kommet oss hjem og fikk lade telefonen og sånt, så fikk jeg få litt et par videoer på her, skal dere se de. Ja, vi hadde jo bestemt oss for å reise tilbake til Merida på fredagen. Det var jo mest grusomt vær hele helgen i Sevilla, så det var ikke noe vits i å være der. Like dårlig vær i Merida for øvrig, men vi bor nå her da, som har ikke noe ekstra utgifter å betale hotell for å oppleve mer regg enn det som er veldig liten hensikt i. Men i det vi var på vei ut av Sevilla, så det ut til å bli opphold. Så vi tenkte, Santi Ponce, den byen den har vi som sikkert du også, og alle som drar forbi Santi Ponce, bare kjørt rett forbi. For det er jo ikke akkurat verdens største sted da. Men vi tenkte, vi må få se nærmere på det klosteret som ligger i Santi Ponce. Skal vi se om vi fikk gjort det?
I Santi Ponce der er det en god del fine parker. Vi parkerte rett med siden av en av de. I den parken der er det et monument over folk som mistet livet under borgerkrigen. Altså folk som ble tatt livet av Franco og hans tilhengere. Det monumentet hadde vi jo tenkt å gjøre mye mer ut av, filme det skikkelig på veien tilbake. Men vi hadde lyst til å ta en tur inn i byen. Rett og slett, vi trengte å finne en minibank for å ta litt penger og sånt. Så vi tenkte at ok, vi filmer dette når vi kommer tilbake. Men været tillot ikke det, rett og slett, altså. Så derfor så har vi bare dette her ikke helt tilfredsstillende opptaket. Men vi vandret jo inn mot byen og tok et par videoer av bebyggelsen. Og ja, det ser jo for så vidt greit nok ut. Og plutselig så åpnet slusene seg. Og alt skar seg, det bare pøste ned. Så det ble verken at vi fikk se det klosteret som vi pleier å kjøre forbi på motorveien, eller denne gamle ruinbyen. Vi fikk rett og slett ikke oppleve noe særlig. Det bare ble regn. Og det kom så plutselig. Bare se hvor blå og grei himmelen ser ut her. Og så plutselig så bare åpnet himmelen seg, og det bare hølja ned, som bildene vil vise her. Ja, det regnværet, det satt en brutal stopper for våre planer om å gå og se på klosteret. Det er også en romersk ruinby, Italica, er det der nette? Det fikk vi heller ikke se. Men det å dra forbi Sevilla, det gjør vi jo mange gang. Flere ganger i året. Og kanskje vi stopper i Santi Ponce neste gang. Byen så noe helt ok nok ut enda. Men regnværet, det ødela alt for oss. Da vil jeg bare takke for at dere gadd se på i dag, og så får vi se hva tid det blir en ny videoblogg. Ha det riktig godt!